Hva momskompensasjon? Visste du at frivillige lag og foreninger ikke momspliktige? Men vi betaler jo likevel moms på alt vi kjøper, tenker du. Disse pengene det mulig å få tilbake. Følg med her, så skal jeg forklare deg hva momskompensasjon og hvordan det fungerer. Altså, momskompensasjon gjør at frivillige lag og foreninger får utbetalt ca. 6,2% av det de hadde i driftskostnader i fjor. Dette varierer så klart litt fra år til år. Her har du forresten et eksempel. Hvis dere hadde 150 000 i driftskostnader i fjor, så vil dere få ca. 9300 i momskompensasjon i år. Det jo gode penger å få tilbake, synes du ikke det? Når søknadsfristen? Søknadsfristen 1. juni, og søknaden leveres inne i Styrweb. Til dere som har avvikende regnskapsår, altså at regnskapet deres for eksempel følger skoleåret, ikke fortvil! Dere kan likevel søke, men da det viktig at dere har datoer tydelig i regnskapet. Kan alle driftskostnader regnes med i grunnlaget? Jep! Alt dere har av kostnader til vanlig drift dekkes av ordningen. Unntaket kostnader til nybygg, påbygg og ombygging av eiendom. Kostnader i forbindelse med utleie, hvis dere driver med sånt. Overføring til andre organisasjoner. Og kostnader i utlandet. Hva skal til for å få disse pengene? Dere må ha et godkjent årsregnskap fra fjoråret som dere legger ved søknaden. Regnskapet skal være godkjent av valgt revisor og årsmøtet dere har holdt i år. Dere laster dette opp i vår søknadsportal i Styrweb sammen med årsmelding fra fjoråret og referat fra årets årsmøte. Dere må være medlem av Frilint Norge, og dere må være registrert i frivillighetsregisteret. Når får vi pengene? Pengene blir utbetalt til dere så fort vi får dem inn på konto, vanligvis i midten av desember. Forresten, trenger du hjelp til å søke? Sjekk ut vår informasjonsvideo om hvordan du søker om momskompensasjon, eller kontakt oss i Frilint. Vi her for deg! Ha det!